Vi på tur å gå opp til denne konserten oppe på slalombakken. Får vi se om jeg klarer å gå opp. Nå er vi ikke langt igjen til toppen. Og jeg er tørt sliten. Karasjokk i bakgrunnen. Nå kom jeg meg opp på toppen. Ja, det var godt. Det var meget godt. Har du gått eller kjørt? Nei, jeg har gått. Du har gått opp? Ja, ok. Jeg skulle til og med... Nå er vi kommet opp på... Var det tungt, fru Olsen? Nei. Det gikk bra. Varmt var det å komme, ikke noe sånn. Men det blir fort kaldt igjen. Dette er altså tusenårsstedet til... Her har vi NRK som intervjuer Kai Zombie, Intrigue. Åja, det var jo det. Opp på slalombakken i Karasjok. Nedover. Ja. Jeg har vært jo etni, men jeg gikk siden.